Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back to my vlog. Today we're going fishing, guys. So, yung aking friends nag-invite sa amin mag-fishing. Ang ganda-ganda, guys. So, halina kami sa boat blast nila. Ayan, guys. So, punta kami, mag-ingisda kami. Good luck sa amin. Sana baka kami makapamingwit ng isda. So, this is it. Very nice. Ang gaganda ng mga boat dito, guys. Ayan, guys. So nice. Ang kanilang bangka, guys. Ang kanilang bangka. Ang laki-laki. So, guys, ito ang boat ni Ka Johnny. It's very well-defined boat. And boat owner is a very handsome guy. Look at him. At ayan ang CR. So, ang cute-cute, guys. So, look at that. So, it's okay na walang tubig. Frozen. Ayan ang kanilang dito ang kanilang bed. Hi, ang ganda, guys. Look at that. Say hi, Ate Ida. Hi, ayan po ang labas. Ayan ang handsome driver sa boat. Yan ang aking banana. Ayan, naalis na kami, guys. Danny. This is our boat driver, guys. Our boat driver. Yeah, Danny. His name is Johnny. No, yeah. All right. Wow, fish good? Fish? Was it good thing? So, guys, malayo pa kami, guys. Hindi namin alam kung saan kami dadali ng aming sumangita. Chopper. Isda. Mangita pa may isda asa padong ni. Layo-layo pa gamay-gamay pa. So, konting tiis-tiis pa. Ayan. High speed na siya. What are There is a dolphin, it's playing around. There, oh.
dette Duni. Delfina. Where is now? Dok, vet du. Dok, also na. There dok. Yun na yun, guys. Kita niya, itim. Zero. Apugel. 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 Det är väldigt viktigt att röra på det så fisken alltså spytter den bara ut igen. Han får tid det vet du till det så. Ska du prova här ja? Nej. Ja, nej. Jag provar. Ja, jag behöver kontroll. Vi ska ha Du kan ikke passe den veien her. Og så... Ja, du kan gå her, da. Så skal jeg prøve å passe den. Nei, hva gjør det? Se på det. Give me luck. Give me luck. Guys, makakuha ako ng patin. May extra eight sa mancha. Doy. Guys, ako ang isda. Ay, senyo, suit man A shark. Baby shark. Is it getting tosk? Oi, fin. Stor. Oi. Klapp ut snøret. Ja. Det er Ja, det en torskfisk, ja. Nei! Oi! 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 Look at that! Where is it? Ja, ja. Lange heter det. Ja. Slange? Slange. Det er en slange. Hva heter det? Lange. Oi, lange igjen. Tangen. Lange, sier jeg. Oi! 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 Ha
chili. Det er en god. Det er en god. Ja, også salt, også pepper. Bare også salt og pepper. Ja, du skal se at det pepper der. Ok. Det skal være så mye pepper at du ser det. Ok. Vil du ha litt kaos, så vi lærer norsk også. Ja, det er bra. Vi lærer norsk også. Ta en kopp kaffe. Lakke norsk. Forstandig. Men ok? Ok. Ayan! Rolig. Så jeg nå må og isa. Sas. Ja, det du som tar igjen, og da skal bare...
Kan jeg stå der og så... Stå der og vente. Ja, ja. Det var litt. Ja, ja. Det er opp til en post, altså, de har rom. Er det tom? Ja! En kjempetung, ja. Kjempetung! Hva kan du hjelpe meg? Når du først skal fisk, så må du jo arbeide, da. Det er bra, godt opplæring. Når du først skal holde på med det her. Engel, det holder du stånga rett. Får du komme med billetten din? Det er ikke bra. Men, sikkert en bra seng. Det blir en harling, det, da. Det blir en lærling. Du må lære. Lære hvordan du får. Ikke bare Nico. Ikke bare. Nico. Ikke bare nyte. Sønnen. Fiske. My god. Se om jeg magtogsok sa isda altså. Ikke om jeg rola na. Basta gdili na isda. Baka pating na. Pating. Eller shark. Det nok shark tror jeg, ja. Det gjør sånn. Ja. Og så senker du ned og veier. Og jeg kan kjenne noe her nå da. Det ser ut som en tosk. Tosk, det er tosk. Veldig fin tosk. Stor tosk. Ja, den store og fin tosk, ja. Gå litt lenger bak når du går veivet opp. Bak. Oi, det er stor! Ja, forsiktig nå her. Forsiktig, ja. Du setter ikke godt øye. Jo, det er stor! Veldig fin. Det var skikkelig. Ja. Herre! Like and subscribe my channel. Bye bye. See you in my next vlog.